Du som hittar kalda hjärstan, så ta tvina man. Härvid vill jag hävja ett fagnarlä. Du som var i till fralse, så en näka fjötra kan. Mot härvid upp händorna lita, att mot i skuj vid du tär få kraft stryn om
Og vi får at bruka det til å hese på tøyman her, mest til å hun åkken, og kunne prata vel sammen. Hoksa jeg bare å lese 8 vers, tar man nå for å ta nye her, så hoksa man og som jeg hongte seg her myndene oppe på morgen, og jeg hoksa om der, så var det 8 vers som jeg hoksa om at lese, og som jeg har sikker ut at jeg leser det, at det flere som kjennes ved personen, som ofta citerar i detta vers. Jeg har vært unger, og vært gammal. Og det vi som nøker som blitt her nå her. Men ikke har jeg sett en rettvis av vinaleisen, eller avkom hansere løyta etter brei. Lät mig sia fra och synja nu om Jesus, som i bröst mot evor bästa en karlös brand. Han med frälste och till fullnar löv och brötte, och han bant och havor okänd vinar vann. Slöjgan karlöjga för kände, och som Jesus omgav vinne fann. Ingen annar kunde jalta mina synder, ingen hagre älska kan. Allt mitt liv fullt av synd, ta Jesus fann mig, og av sorg og pøyl og sval min hart er roi. Jesus leie synar stersk og armar om meg, og meg løyte at helløy herre vegløy. Vi hettar har vært mot antallet heim siden 1939, og til lengst siden. Og her har vi haft mina bästa dagar og mina största antalliga upplevelserna. Og detta var ett valsiknast det som Herren har lagt mig till. Og detta har varit ett gott antalet heim. Her har vi antal kjempesteg, bæge av mannen og kvinnen, og i så mange år, og kunngjort nøyens evangelium. Og det skal ikke være lønnalest, det skal vi være sikre i. Det mange færre hjemme til kvoldene, så jeg kom her. Og så vidt som jeg vet, jeg nå eldste med i samfunnet som kommer av møtene. Det det tvær som eldre enn jeg, så vidt som jeg vet. Men det nek flott hjem til Herren, som nek yngre enn jeg. Mer har alltid dømt vel brøytingar, ta det den positiva veien. Og jeg må si, gledes over til tøyene som det utvikles til det bedre og bedre og bedre, alle tøyene, og omgatt bedre enn det. Jesus, my friends.
Jeg så ikke vi større glede møter at en nødje sæle vil bygter. Og min bøn til Gud skal være at Herren må sikna til kommande huset som han har sikna Hettarheim. Så han ungdommen som nu kommer at han har til Eivind, han får så at minnes ganske ta nødja som Tarreheim og være ganske ganske over ved det huset som du vi hetta. Ja, det vil jeg håpe, og det er også nesten vi. Til sikkert. Jeg gleder meg til det, om jeg som kommer oppleve noe selv, det vet jeg ikke selv om det. Men jeg gleder meg til å be til Gud om at Herren må være vi fra første dag av. Så bygger Herren ikke huset, så arbeider arbeidsmennene forgjeves. Så det vil jeg håpe at den nødje bygningen må være til stor sikning, og Herren må fylle arbeidene, og ta i huset stendig leie, at jeg får en gauan, penan, tryggan sjæl, og som samkommer nøgt og gauvig. Ja, nu sitter vi der og eldre samkommer. Hva hever stykker samkommer at du eldre? Det er nesten tøytning for det. Helt avgjort. Jeg kan ikke fullt takke time nok som har ordnet fyrjelsen her. Det er et virkelig valgsikna tiltak. Du har sagt hvordan jeg eldre folk er her. Og jeg kunne godt komme i yngre eisene, og til ikke vi lærer av dem eldre. Så jeg er glad for eldre samkommer. Huset Bethesda og samkommer som samles i Bethesda var så løsner at da jeg var smadronker så ble vi løyter om han her, ganske ærlig minnest. Og jeg hørte på så år tale her, og det er stående store avvarskal av meg, og jeg får huske om løyve, og huske om hva det hendte i 18 løyve. Jeg var sjukhus og smadronker, og la sjukhus på sånne folk som ble flott ut, og så sa jeg at det var en kvinnekassa. Jeg skilte ikke, men dette taler jeg til meg som et ungandrong, for at henter det med høyt dødse. Så i Bethesda fikk jeg høyre bådskapen om Jesus, som gjør til frelsere mot jeg var 14 år. Og så igjen til jeg hever mitt fasta til at de andalige øyne var i Bethesda. Jeg finner avmetelige nekvar, gauar, dyrebære sannlager fra Åregods, men øysene fra Tøymon, som har båret fram her i Bethesda. Og det er vår største glede at låte samfunnet vi de som har samlet her, og de som har vitja ut i sin imiske plassene, rundt om her i Kjokken, og kanskje sin langt i Øysen. Så Bethesda har tøyt avmetelige nek for meg,
hva det antallet av løyvene vi gjør. Og jeg har sett seg dam av mitt daglige, praktiske løyv øysen. Ja, men du kjenner det som en bygningsmann, og nå er det ikke så. Jeg var kyrstene her ble frelster, og jeg ble døtter her. Og da sette jeg meg hette fire at samles sammen med tøymen som kom i her. 17 dager som var ute i løyve, så kom jeg virka sammen med nekven av tøymen som vi kunne arbeide sammen med. Vi kom sammen her i Selden. Og da ble vi mine viner for løyve. Og til flere av de som er her i kveld, så vi var sammen med vi var 16, 16, 18 år gammel. Og nå er vi ferdig for å bruke forskjell. Så dette vinerleie, å komme sammen her, det er jo helt i ødelighets i åren. Og det daglige, så har det vært så løsner at jeg setter meg 4 små ungklinge, at jeg skulle røyne etter formålet at kjennast vi herren som vi er, og i min daglige arbeid. Og hvordan det har etnast, det vet ikke rett og selv, men det har hvordan vi ikke at de som er virka i middelen skulle kjenne til at jeg var god til dem, og at jeg ikke gjør alle tøymer som jeg kunne arbeide sammen med. Begge tøymer som jeg hadde vi med, og de som jeg kunne arbeide sammen med, som hadde andre større. Så det at øya samkommet at arbeide utfra og komme efter til, har haft en veldig tøtning i min liv. Det är väldiga bröjdigar här fram och de som var här i samkomna också om festerna som var så här som vi kallar ju ommertid och rättlig helgar. Det fyllde så nej va. Och det var så stolt att söka där. Och där sitter pura mynten av dem sitter pura först en. Bägge tar som var helgar och tar som var kläder. Så men vad det är matar och alltså det att komma samman det är inte bra. Mötes gång till det
örvisen inte som de yngre kanske då är nu en mer affär till än det är var onkel. Det var inte så mycket möten som det är där. Och helt inte så mycket affär till. Så vi var till det som var själv. Det är och gör lite där. Tror det snäcka här. Det är och till det först kväll. Så vintern är på testa är jag mycket bra. Jag minns inte den första sälen men alla brödingar i hela sälen. Så hela så vill säga att det var nog så långt när man kunde förestilla sig att detta skulle brötas. Att sälen skulle tas väck och en annan bytjas. Men jag sa i skriften att så tingene brötas. David yngste jag byggde herran och hus. Men det blev Salomon som byggde det. Vi som är äldre i det yngste att det skulle hända något. Men då det kanske inte suttja. Då det kanske inte suttja bröjderna som det nästa attal i såna. Så det blev Salomon som byggde. Men David är samlat till det. Och det är här som vi som är gamla. Vi har samlat till sälen. Vi har grundstycke oman efter. Vi har grundstycke sur efter. Vi har grundstycke norr efter. Och vi har stört grundstycke nian efter. Detta är helt nian vit var det gamla var det tar som myntar i samkom. Så enkelt attali för att kunna bygga att det så där gamla skaffa. Ja, jeg skal bare si noen helt få år i samband med at dette var det seneste eldre samkomman som var i Hesson Bethesda.
Og vi må si at tar man nå for å bråta etter her huset nye, for å kunne bygge et nytt, så er det selvfølgelig som danskerne sier, en vemodig løta. Vi har hatt sånne gode løter i her som salen. Og i 1916 var den første salen bygd omanfor her som Baugashavnet stender. Og så gjerne var et nytt hus bygd av hese grunnene som nå, og i 1928. Og det var en sale som tok omlai 1,5 folk. Og det var ikke mer 20 år, eller det var i 1928, og så i 1951, da ble saleren forlangter, så da han tok en mittelen 200-300 folk. Og etter 20 år siden så var han brøkket over bæge i øster og i vester, og tok det som han i det teker. Og nå har vi så, til vi er så tås om etter det nå i en 20 år, hva gjør vi så? Skulle vi bygge ut? Eller til særlig til sunnedagsskolen, ungdomsarbeid og forskjellige så har vi så at allting brøytast. Så gjør man ivast i hva man skal gjøre, og man skal bygge nytt, eller bygge på i. Og så halte jeg etter vi almindelig gøy boningar tog som vi færer fram, hese søgnaste 20 årene. Så vi er faktisk alt samt om det, at det er rettast at teka huset nye og bygge en nødjan vekran bygning opp av det stykket som ligger best fire i Klaksvik. Det så løs at i samkommende ometelig ting hent. Og det blir ikke til å gjøre noen gang alt, men vi husker om jeg ser hvordan tullia man får, 1914, at man kjøpte en bat som sendebøye, og får ut at halda møte, ut av misjonsferier rundt om i fargen. Det blivet til i det, at baten lengst gjerne vekk, åtjene sammanbundnar, og så framvegis, men i det kanskje en 15 trobåra pør ute om atlan heimen og i samkomne her. Og tar vi ikke noen frambråten som har vært, så kan man si at sangkauret ble stående i 1926. Det var Eliesar Paulsen som kom og stående i kauret. Og jeg husker om Eliesar Paulsen som var en maver som ikke raddest fire nødjon hendingen. Han var øysene negvi på etter her til grammofonopptøkene. Det kom jo alle stedens fra i fargen å teke plate. Alt sunket på plate til i 14 og sørst 14 og først i alt trusjonen. Jaumur var til dømes var her i Norge og tok nekvar av de platene som vi da hørte i utvarten enn ta kom her i Norge ta. Vi hørte noe nok så stuttlige søve om som Jyttan tja Johanne Grautno fortalte for meg akkurat nå. Hun lyser øyla vel leser. Og i 1935 var det tekniske skole stående her i Klaksvik. Og tar vi nere og kjøpte en filmsapparat. Og var det neka som samkommer raddes, så var det filmsapparat. Men Eliesar, han ringte til Johan Grautnon og spurte, nå skulle de halda nødjårsfest. Hette jo vært ta sørst i 30. Og spurte om de skulle lene apparatet og man testa til at det var en revolusjon ta, det vi tok som hvordan det var.
Og til å lære til at såleis av bøttene, det var nok stortligere til bøttene å kunne sitte det av filmen, eller av mynden, etter Det kom ovan, og Eliezer, han fora etter fram her, og det ble vurs ta. Og jeg trykker tog at det ikke alt som har akkurat dømt. Det det nærke som har raddest ta, det var det begraver. Det var Arne Sjønvarfe, jeg minnes det her. Det er alt dette her i kommer nå, som faktisk har lagt dere sånn jeg. Men så sier Jyttan, så ringte Foja ut, og til han, og bjøde regen og henne nian til nødjarsfestene. Kunne jeg også være videre, så ikke sier. Og hatt det som jeg hadde Eliezer. Eliezer var en utrolig nyskapende maver for samkomna. Og vi hadde, man kjenner personer som sier til at det vil alltid være så, det skal det være så. Men Eliezer sier, det vil alltid være så, det skal det ikke være så. Men alltså sådana pastor är inte alltid till att leva samma vi på båda pastor och båda pastor skulle till. Och det är det som jag som säger här. Det är nog att betesta kommer må vi söka i egna att det är otroligt några bröjtingar. Och det är yngre falskene som kommer att ta lot i imenskon bröjtingom. Det är alltid några folk som vilja bröjtingar skulle hända sjådare, medan det är andra folk som vilja hava brøydingarna henda søtt. Sendlingar streymar av nøye, arme og høymar av munn, åndar du himmalsins borstor, forrasta jurverur grunn. Streymar av nøye, vanta vi god fra der nu. Send ikke tråpar vi bia, streymar og god sende du. Sendlingar streymar av nøye, send okkur nøttingar om, borg okkur nyur og Har du munnen og hjertet Jesus som Herre, og tro i hjertet og god trøst til han oppfredde deg. Så døyper det til navn Færesens, Sonarens og Høyleandans. Du som bor i jorden, fattast Jeg kom nord her 1930 og hetta har vært mot antallet heim, så gjerne ta og äta framveis. Men vi må minnes til at vi lever ikke i 1930 i det. Tøye brøytast og vi brøytast vi, og det kommer det framveis å gjøre. Men året, det er det samme. God er det samme, og han er det samme, og vi er det samme til evige tøyer. Ja, vi var nog spända på att få rycka i ändlösle, men det ser ut att vara ordentligt spännande. Det är öliga positivt, näck som blir tillfär. Ja, jag vet inte helt ordentligt läser. Det här är ett gott tillfär att få. Planen är för att börja säga och så här kommer vi få ett gott tillfär. Så det gläder oss att vi kunna nöjta tillfär i att det inte går väck. Så det är så kristliga bort.
Ja, vi røyner på utas Kristi, ja det. Ja, det skulle det være, ja. Kunne du si at det, Esmar, at dette her oppe i hus? Ja, man kan nästan säga så. Det är allt. Nej, vi är gav, han är bättre än vi du kan köpa nu. Att det är gammal väger och han är herrer och han gav. Vi tar det snäck fast, så bara till att jag och en nackle gjort, det gånger. Det är en kontrutning för det att vi kunde få det huset på standard så att kunna samla bötten i Solgrönland till en elev. Det kostar också mycket köpt det här av Nutson så det är allt det som vi gör till ju frivilligt och det kostar oss inte. Vi håller inte söms så väl att det bara knusar. Tar en grävkugorna plats och det är känsligt vi folk har gå i att och det byggt upp vi självbårna arbetskraft och nu tar vi det nya vi skiljer vi självbårna arbetskraft och vi röjnar nöjt att åter. Och kanske vi har lite saker som kommer över att hjälpa till kan se det att dessa fjällarna känner igen. Det blir mer om 45, halvtrus, man. Det är inte problem. Nej, inte problem. Det går bara. Det går bara. Det är otroligt tutning att finna er in här i Tolle och vad ska kalla Tolle och ta gör då vi rycker en kök till här och så vi får kaffe i morgonen och får gåan dövra och där har vi fläskasteg till dövra. Ja, och ta showa människor samman och till ordentligt stort. Det är öde spännande.